Gustav, du har jo et ganske bredt spekter av folk du imiterer. Og så har du en slags, som jeg føler en ny greie innenfor imitasjon, du har en slags fetisj at du tar folk som i utgangspunktet ikke er kjent for å synge, og gjør de til musikkartister, forklare. Ja, jeg har jo liksom, det er jo veldig mange som parodierer. Vi har jo så få ordentlig kjente folk å parodiere i Norge. Så derfor så synes jeg det litt artig å gjøre en liten twist på det. For eksempel Hellstrøm det veldig mange som parodierer. Ja, veldig. Og jeg... Ikke kjent for å synge. Ikke kjent for å synge, men veldig artig å synge som Hellstrøm, synes jeg. Ja. Det bor en baker i en strak. Han baker kringler og julekaker. Det lager vin og brød med mye godt. Sånn. Jo, det gjør det godt. Og det der er jo, hvordan er din Hellstrøm, egentlig? Hellstrøm? Hør en Hellstrøm. Det er dårlig gjort. Nei. Det holder det. Magnus sa du synes du skulle prøve det på en Hellstrøm. Da er Hellstrøm. Oi, det er kjempebra. Ja, det er. Veldig overrasket Hellstrøm, ja. Det er veldig kalt den for overrasket Hellstrøm. Som dere kanskje skjønner, så er ikke det noe disse guttene mine, som jeg liker å kalle for, driver med til vanlig. Derfor har jeg også nå bedt de om å forberede seg til dagens program. Jeg har gitt de en oppgave å lage en musikalsk imitasjon, hvor de da skulle ligne mest mulig. Meg og Gustav, vi skal være dommere, og siden du går på kunstskole, så ba jeg deg om å lage en premie. Ja. Et portrett av meg. Kan vi få inn portrettet? Oi, oi, oi! Se på det. Det er jo kunst. Det er fantastisk flott. Nå ble jeg litt inspirert til å gi litt ekstra. Ja, ja herregud. Det skal jeg ha. Det fikk jeg veldig lyst til å ha. Ja. Da skal vi sette i gang med hvem er den beste imitatoren. Vegard, du skal få lov til å begynne. Ja. Scenen er din. I'm out of love, set me free, throw me out of misery. I'm out of love, set me free, take me home and set me free. I'm out of love, yeah, yeah, yeah. Thank you. Thank you. Flott levert, Vegard, gutten min. Magnus, det er din tur neste. Kommer du opp på scenen? Ok. Hvem skal du parodere? Jeg skal parodere en døende Johnny Cash. What have I become? My sweetest friend, everyone I know goes away in the end, and you can have it all. My empire of dirt, I will let you down. I will make you hurt. Det ble litt Hellstrøm. Det var jo jeg også. Litt Hellstrøm. Ja, absolutt. Ja, Bård, da er det bare deg igjen. Kom deg opp på scenen. Takk. Oi. Oi. Jeg må bare ta meg på foten. Jeg tenker jeg skal spille en sang, så jeg får låne gitaren. Men det er kanskje ikke så mange av dere som kjenner meg. Jeg heter Moody, og jeg er ikke så populær, men jeg elsker det jeg driver med.
jeg vil at dere skal være med meg på denne sangen. Så jeg har ikke laget selv, men jeg har laget min tekst på en sang. Despacito. Alt er bare vanskelig og kjempedrit nå. Og etter pandemien så er alt bare skit nå. Jeg vil hjem til Senja og feske steinbit nå. Av og til så synes jeg alt er bare tungt og vanskelig. Og kjempe, kjempe vanskelig. Dessuten er sko bare ubehagelig. Despacito. Det er alt jeg har.